Da har vi endelig kommet til den siste modulen i IKT-MOOC 2017. Modul 10, den skiller seg litt ut i forhold til de andre modulene i dette emnekurset vårt. For det første så har den to forskjellige temaer. Det første temaet er digitale hjelpemidler for elever med lese- og skrivevansker, og det andre temaet det er opphavsrett. Det andre som skiller seg i denne modulen, det er at i tillegg til vanlige oppgaver som vi har hatt i alle de andre modulene, så har du også en multiple choice test som går på det faglige innholdet i de to temaene i denne modulen. Når du er ferdig med å lese pensum og se filmene som følger med, så skal du ta en sluttest som en del av eksamen. Der kommer det opp 20 spørsmål fra pensum. Du må ha 80% riktig i løpet av de 20 minuttene som du har på deg å ta denne testen. Du kan ta testen hvor mange ganger du vil, og det er forskjellige spørsmål som i forskjellig rekkefølge som kommer hver gang du tar testen. Det er det som er forskjellig. Det som er likt er at også denne modulen har to oppgaver som du skal løse. Den første oppgaven, den heter å lage lydbok. Du skal ta en tekst og bruke en programvare som heter Voxit Speak App til å lage en opplest, maskinlest MP3-fil av en tekst. Det er oppgave 1. Oppgave 2, der skal du vise at du håndterer stemmestyrt skriving. Stemmestyrt skriving, det er på en måte at du har din egen sekretær. Du leser opp tekst som datamaskinen dikterer ned for deg. Og når du har gjort det, så skal du bruke noe som heter en talesyntese for å få lest opp denne teksten igjen. Vi har et bilde ned til venstre her av Stephen Hawkins. Han kommuniserer jo med verden ved en talesyntese, og det skal også du bruke. Og at du kan vise stemmestyrt skriving og talesyntese, det skal du vise i en kort film, der du viser at du håndterer de to funksjonene, og så skal du levere filmen i LMS. Da håper jeg du er klar for å gyve løs på modul 10 i IKT-MOOC, digitale hjelpemidler for elever med leseskrivevansker samt opphavsrett. Lykke til!